Skal vi samle oss i bønn? Kjære himmelske Gud og Far, takk for at du her. Amen. Ved din ånd ser du oss nær denne formiddagen. Jeg ber deg, Herre, at du skal la en sterk åpenbaringsånd være i mitt hjerte, og la den enkelte som hører, oppleve å kunne høre ditt ord her. I Jesu Kristi navn. Herre, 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 vi er så totalt avhengig av deg, og det du ønsker å si til oss i denne formiddagen. I Jesu Kristi navn. Amen. Jeg har søkt her litt på hva jeg skulle ha med å dele i formiddag, og det gjør han selvfølgelig alltid. Men jeg opplever at Gud ønsker jeg skal tale litt om Guds rykt. Det har vært et tema som jeg har jobbet en del med i de siste senere månedene. Og jeg tror at det er så enormt viktig at vi som kristne først og fremst blir grepet av den rette Guds rykt. For Bibelen sier at gudsrykten, det er grunnlaget for både kunnskap og visdom. Det er grunnlaget for livet vårt. Og når det gjelder samfunnet vårt også, så er det gudsrykten som er totalt borte, og som også er med å ødelegge på så mange forskjellige måter. Og jeg vil gjerne ta oss og lese først fra 1. Timoteus 4, 8. Der står det at kroppslig øvelse er nyttig til noe, men Guds rykt er nyttig til alle ting. Den har løftet både for det livet som er nå, og for det som skal komme. Guds rykt er nyttig til alle ting. Interessant. Det er jo, dette med å frykte Gud og Guds frykt, det er jo et av de mest brukte ordene som går igjen i Bibelen hele veien. Likevel så snakkes det ofte så lite om det. Og noen ganger så blir jeg nesten frustrert av å høre på predikanter når de nevner at du må frykte Gud. Så må de jo som legge til, ja, men det betyr ikke at du skal være redd for Gud. Det er viktig å få sagt. Og til og med i noen bibeloversettelser står det ikke frykt for Gud, så ager for Gud. Jeg har aldri visst hva ager betyr i gang, men altså, det er på en måte noe som ser ut til å nærmest bli bortforklart noen ganger. Men vet du hva? Det å frykte Gud, det er mer enn bare en sånn enkel respekt. Det er virkelig alvor, det å frykte Gud. Det er greit nok at for oss som har kommet inn og fått lov til å bli Guds barn, vi lever ikke i frykt for han. Han er vår far. Men hvis jeg var utenfor fellesskap med Gud, da burde jeg være fryktelig redd for Gud. Og det som når vi hører og snakker om Gud, så er det klart Gud, Vi liker å høre om Gud, som er både kjærlig og nådig og god og varmhjertig og alt det der. Og det er han. Ingenting feil med det. Men i Bibelen så blir det enda mer fokusert på at han er hellig. Enda mer på dette med både trofasthet og rettferdig. Gud er rettferdig i alle ting. Men når du går videre og ser på hva Gud blir kalt, så blir Gud også kalt for vredens Gud. Hevnens Gud. Gjengjeldelsens Gud, straffens Gud. Altså, der står det at vi skal ikke hevne oss selv, men vi skal la Gud ta over hevnen. Han, jeg vil gjengjelde seg igjen. Jeg vil hevne meg, sier Herren. Og det står til og med, nå i det Nye Testamentet, så står det at det er forferdelig å falle i den levende Guds hender. Det som har med Gud å gjøre, det er så hellig at vi burde leve i virkelig respekt og ærefrykt for det som har med Guds nærvær å gjøre.
Noen ganger så blir jeg nesten skremt av et forhold til Gud som blir en sånn, i stedet for at det er forferdelig å falle i en levende Guds hender, så er det nesten som du føler seg at det er deilig å falle i Guds hender. Og det er klart, jeg skjønner, for oss som har barnekår og sånn og roper Abba Fader, og kjenner det, så opplever det herlig å være Guds nærvær. Men jeg tror det er veldig viktig at det ikke blir et sånn kompisforhold. Hvor du gjør som har Gud som din kompis, og gjør som om du bare nonchalant sammen med Gud. Det blir en fullstendig misforstått oppfatning av Guds nærvær og Guds kjærlighet. Vi skal ha respekt for Gud, og ha ærefrykt for Gud, uansett om vi er hans barn. Uansett om vi er nær han, og jeg må si, når Johannes, disiplene som Jesus elsker, når han møtte Gud i 1. Johannes åpenbaring 1:17, er det vel, så sa han ikke det var deilig å møte Jesus. Han falt som død når han møtte han. Og jeg tror at om vi møter Gud, virkelig møter Gud, så er det et skremmende nærvær med han. Men tenk så fantastisk at denne skremmende Gud skal vi kunne ha fellesskap med. Hvilken vidunderlig ære det er for oss å kunne få gjort det. Og det er ikke på grunn av noe vi har gjort, men det er på utelukkende på grunn av hans nåde. Og det som er interessant å se når det profeteres om Jesus, eller vi kan gjerne slå opp i Jesaja, det 11. kapittel, vi har sikkert lest det mange ganger og kjenner det. Der står det om, profeteres det om Jesus. Og, hva skal vi gjøre? Jesaja 11. Og fra det første vers. En kvist skal skyte opp fra Isais stubb. En spire fra hans røtter skal bære frukt. Herrens ånd skal hvile over ham. Visdoms- og forstandsånd. Råds- og styrkesånd. Ånden som gir kunnskap og frykt for Herren. Han skal ha sitt velbehag i Herrens frykt. Han skal ikke dømme etter det hans øyne ser, og ikke skifte rett etter hans ører og hører. Her står det om ånden som gir kunnskap og frykt for Herren. Ånden gir frykt for Herren. Og Jesus, han hadde sitt velbehag i Herrens frykt. Kjempeflott. Altså, det var noe der, når du tenker på Jesus, han var fylt av denne gudsfrykten, fylt av Herrens frykt. Han hadde en ånd, denne ånd som gir kunnskap og frykt for Herren. Og Jesus, han hadde vokst opp i et vanlig jødisk hjem, og hadde lært frykt for Gud, som jødene alltid har lært, og alt dette her, og hatt i sine gudstjenester, i synagogene. Og Jesus, han levde hele sitt liv uten å synde, i tanker, ord eller gjerning. Jesus levde sitt liv hellig, 100% rent, og han var full av lydighet og ydmykhet og alt dette. Og når du leser om Jesus, som vi kjenner fra Filippabrevet, jeg går til å lese det også, for det synes jeg preger litt, eller forteller litt fra hvordan Jesu liv var. Det står fra vers 5 i det andre kapittelet. La dette sinn være i dere som også var i Kristus Jesus. Han som var i Guds skikkelse holdt ikke for å tilrane et gode å være lik Gud. Han uttømte seg selv, tok på seg en tjenerskikkelse og kom i menneskers likhet. Og da han i sin fremtreden var funnet som et menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden, ja til døden på korset. Derfor har også Gud høyt oppe det øyet ham og gitt henne navn som er over et hvert navn. Altså, han var lydig til døden. Lydig. Du vet, i Bibelen så er lydighet, det er et utrolig sterkt og viktig ord.
Det er noe som betyr noe positivt. I vårt samfunn så er lydighet nesten et skjellsord. Det handler om å kreve sin rett i alle sammenhenger. Jesus var lydig imot sin far. Han var lydig i alt det som han er. Og han hadde glede, ser Lars i akkurat, i frykten for Herren. Halleluja. Gleden var i frykten for Herren. Og vet du hva? Når vi har vår glede i frykten for Herren, så er det en rensende sak i livet vårt. Der står det i salme 19:10, så står det at frykten for Herren er ren. Altså, frykten for Herren har en rensende effekt i våre liv, som gjør at vi kan bli bevart rene og hellige midt i vanskeligheter, midt i en verden som er full av synd. Men når Guds frykten ligger der i bånd, så er det med, og så skaper denne renheten og helligheten, det blir noe som vi gleder oss over, som vi jubler med. Og det som er flott med Guds frykten, den holder oss, den på en måte renser oss over fra negativ frykt. Det er klart at frykt, det er jo noe positivt. Altså, hvis ikke vi hadde evnen til å frykte, så ville det jo vært farlig. Jeg mener, kommer du til et stup, et forferdelig stup, hvis ikke du da kjenner frykt, så er det noe galt med deg. Altså, når vi kommer i farlige situasjoner, så er det naturlig for oss å kjenne frykt, og den takker vi Gud for. Men vi må også være klar over at det er både demonisk, vi vil snakke om demonisk frykt og djevelsk frykt, og vi kan lese for eksempel i 2. Timoteus 1:7, hvor det står der at Gud har gitt oss motløsheten sånn, eller frykt sånn, som det står i noen oversettelser, men har gitt oss kraft og kjærlighet og sindighet sånn. Så altså, Gud har ikke gitt oss den frykten sånn, eller motløsheten sånn, den kommer ikke fra Gud, og den kan vi be om å bli fri. Og han setter oss fri fra det. Men mange kristne har menneskefrykt. Og vi er så grepet av menneskefrykt at de tør ikke, og vi blir alle preget av det. På en eller annen måte så har du litt menneskefrykt i deg når det gjelder å snakke om Gud og det vi pratet om i går og mye av dette her. Det ligger en menneskefrykt som vi trenger å bli løst ifra. For å kunne være med og gjøre Guds rike på en god måte. Og denne menneskefrykten, den er på en måte det motsatte av Guds frykt. For når Guds frykten kommer det, så tror jeg også at menneskefrykten vil slippe. Altså, vi får lov til å se at frykten for Gud er større enn frykten for mennesket. Og det er jo interessant å se på Jesus, hva han talte. Han sier for eksempel i Matteus 10:28, så sier han, frykt ikke for de som bare kan slå sjelen ihjel, kroppen ihjel. Men frykt for han som kan slå både sjel og legeme og alt sammen, og så kaste det i helvete. Altså, Gud skal vi frykte. Han er den som vi skal frykte. Og da står jo også i ordspråket 29:25, menneskefrykt, det er bare far i snare, den fanger deg. Men Gud skal løse oss ifra den. Når Guds frykten får tak i oss, så renser den oss ifra menneskefrykten, sånn at vi kan være med og gjøre dette på tjene Gud på en god måte. Og når vi ser på hvordan Gud viste sin herlighet i når Israels folk, når han skulle virkelig gjøre Israels folk til sitt folk ute i ørkenen, og han åpenbarte seg for dem, der var Sinai og for fjellet, det er en skremmende lesning. Altså, det var ild og torden og brak, og folk de var livredde, og de var bare satt imot, du må gå, vi kan ikke være der nede, vi tåler ikke, du må gå til Gud, og så må du si til Gud, si til oss hva Gud har sagt til deg. Altså, det var skremmende å være der, og det er interessant å se litt i Hebreerbrevet, hvordan Hebreerbrevets forfatter på en måte tar tak i de tingene. Der står i Hebreerbrevet 12:21, hvis du vil se der, så står det, fra vers 20 kan vi lese, for de kunne ikke holde ut det som ble befalt, og bare et dyr rører ved fjellet, skal det bli steinet eller skutt med en pil. Og så skremmende var synet at Moses sa, jeg er forferdet og skjelver. Det var et skremmende syn. Men hva med oss da? Ofte har jeg hørt mennesker som snakker, eller sånn predikanter som snakker om at det var så skremmende det som Moses hadde, det var den gamle pakt.
Men nå er det ikke skremmende, og vi lever i den nye pakt, under nåden og alt dette her. Men når vi ser hva Hebreerbrevets forfatter skriver, for eksempel av vers 25, så står det: «Se til at dere ikke avviser han som taler. For hvis de som avviste ham som talte på jorden, ikke slapp unna, da er det enda større grunn til at vi ikke skal slippe unna. Det er verre for oss også. Hvis vi vender oss bort fra ham som taler fra himlene. Hans røst rystet jorden den gang, men nå har han lovet og sagt, enda en gang ryster jeg ikke bare jorden, men også himmelen. Dette enda en gang gjør det klart at de ting som blir rystet skal bli borte fordi de er laget. For at de ting som ikke kan rystes, alltid skal bestå. Derfor, siden vi får et rike som ikke kan rokkes, så la oss ta vare på nåden. Ved den kan vi stå i en velbehagelig tjeneste for Gud med ærbødighet og Guds frykt. For vår Gud er en fortærende ild.» Dette at Gud er en skremmende Gud, det er ikke en annen Gud vi har i Nytestamentet. Det er den samme Gud. Det er bare det han har vist oss en vei, han har gitt oss en vei, hvor vi skal få lov til oss å komme til han, i hans nærhet, under Jesu blod, og ved hans nåde, kan vi få lov til å nærme oss denne skremmende Gud. Så kan vi få lov til å komme der i hans nærhet, og oppleve hans godhet. Og jeg tror at det er veldig viktig for oss å forstå at Guds frykten, det er noe som vi kan leve i. Og jeg må si for min egen del, jeg er veldig glad for at jeg vokste opp i et kristen hjem, hvor jeg lærte Guds frykt fra barnsben. Og jeg har mange ganger tenkt på nå etterpå det jeg snakket om, at du må ikke prate folk om himmel og helvete og alt dette her. Men jeg hadde en mor og far som pratet veldig åpent både om himmel og helvete. Og jeg hadde ikke lyst til å komme til helvete, så jeg var veldig opptatt med det, at jeg måtte sørge for at jeg var frelst. Men det var ikke noe negativt. Altså, jeg opplevde ikke sånn skremmende og forferdelig i den forstand. Jeg bare visste at hvis jeg ville til himmelen, så måtte jeg gå veien som før dit. Og når jeg kom opp og begynte å bli litt sånn ungdom, så kan jeg huske jeg var på et møte av Egil og Arne. Og så når jeg var, og når de sto alltid med døra, så hilste på de som gikk ut, og spurte de alltid, er du frelst? Og jeg fikk jo det spørsmålet, så er du frelst? Og jeg sa ja, for jeg mener, jeg var jo vokst opp i hjemme, hadde vært med å være frelst alltid. Men jeg hadde sagt det, så var det just noe, er jeg virkelig frelst? Og det ble på en måte et vendepunkt i mitt liv. Jeg fikk en bevissthet i forhold til det. Fordi jeg kunne ikke leve på mamma og pappas frelse. Jeg måtte selv ta et forhold til det. Og den kvelden jeg kom på rommet mitt, så fikk jeg lov til å ta en beslutning for Jesus. Og fikk lov til å gi meg helt til han. Sånn at jeg visste for hvem jeg trodde. Jeg hadde fått det selv personlig opplevd det. Og jeg tror at den gudsrykten, den har bevart meg. Det er ikke det, altså, fordi at du er redd for å synde. For du vet at synder fører deg borti fra Gud. Den var med og bevarte meg i ungdomstida. Den var med og ga meg et ballast som jeg kunne leve på. Og nå tenker jeg på Josef. Tenk på den ungdommen som var bare cirka 17 år, han ble kastet i brønnen der og ble solgt som slave til Egypt. Og kanskje, han var kanskje ikke mer enn rundt 20 år, så opplever han denne fristelsen der i Potifars hus. Og kona vil gjerne, han har lagt sin elsk på han og vil gjerne ha ligge med han. Og det han sier, det var ikke hvordan kan vi skjule dette. Og så skal ikke noen få rede på det. Nei, han sier, hvordan skulle jeg kunne gjøre den store ondskap og synde mot Gud? Det var ikke mot Potifar, eller de andre, eller henne. Det var mot Gud. Og det var fordi han hadde lært Guds frykt. Fordi at det som ofte mennesker ikke skjønner, det er at når noen synder, eller du gjør noe galt, så er det ikke bare den personen du synder imot. Det er Gud. Du synder imot. All synd er imot Gud. Derfor var det Jesus kunne si, dine synder er forlatt. Og det er dette som, når vi får lov til å leve i dette, så blir det en holdning til synd, hvor du lever i denne ærefrykt for Gud, denne ånd som er Guds frykt, som har i vårt hjerte. Og vi skal følge Herrens eksempler. Han hadde den ånd som gir frykt for Herren, og
Men Gud hater synd. Han hater synd. Og vi skal få lov til å ha det samme hatet som synd. Og når du leser for eksempel i både ordspråken 1-7, så står det at Guds frykt, det er begynnelsen til kunnskap. Og når du går i salme 111-10, så står det at Guds frykt, det er også grunnlaget for visdom. Så grunnlaget både for, Guds, for kunnskap og visdom, det er Guds frykt. Og Gud er ikke bare god, snill bestefar som har full av nåde. Det er ofte det du får inntrykk av i dag. Og han hverken ser eller hører. Og jeg må si, jeg ble skremt. Jeg hørte akkurat en fortalte meg, han hadde snakket med en ufrelst gutt, og så hadde han pratet med han, og så hvordan han levde og sånt om det. Ja, gjør vi ut av festet, vi er alltid ute etter å finne noen nye jenter og ligge med rundt. Og han sa, vi pleier som regel å jakte etter jentene i, det var en pinsekarismatisk menighet. Vi pleier å gå til jentene der, for de er villige til alt. De går bare tilbake til denne kjerka siden, så går de for tilgivelse etterpå, så er alt ok. Hvilken skremmende holdning. Det som jeg tror blir et nederlag for mennesket totalt, det er hvis det grunnlaget av Guds frykt blir borte, så er alt likegyldig på det. Og jeg er det er på en måte kommet inn en slags vranglære som sier det at er du først frelst, så er du frelst for alltid. En gang frelst, alltid frelst. Enten om ikke vi sier det som en lære, så er det nesten blitt sånn. Du hører ikke lenger om frafallet. For det er at, ja, vi har jo troa, vi har jo barnetroa, vi har jo den. Vet du, barnetroa frelser deg ikke. Altså det som er saken, det er ikke bare en lettvint tro på Gud som frelser deg. Gud skal gå til livet vårt. Det er fruktene som han ser etter. Ikke hva vi bekjenner med munnen, men det er hva livet vi lever. Og denne med en gang frelst, alltid frelst, den har ført masser, millioner til helvete. De lever i en innbilt frelssituasjon, hvor ikke de har noe liv i Gud. For hvis troa ikke har gitt deg nytt liv, så er den meningsløs. Det er når troa gir livet på innsida, det er da det er den tro som frelser. Og jeg, vi var inne, det ble nevnt også i går her, om disse barnesangene. Og jeg er blitt helt skremt. Til og med hørt kjente forkynnere som jeg kjenner godt, som står opp og sier det er en forferdelig sang. Dette er at vær forsiktig i det øye hva du ser, vær forsiktig i det hånd, hva du gjør, og så videre. Jeg mener, det var jo sangen vi elsker. Og jeg tenker på selv, det har leiet der i bånd og vært bevarende kraft i mitt liv. Og du vet, når du på en måte, jeg mener, grunnen til at du synger en sånn sang og har en sånn sang, det er jo fordi det er skriftlig. Det står. Bibelen følger med. Gud følger med. Bibelen sier det. Til og med ikke spør faller til jorda, uten at Gud vil det. Og hans øye går over hele jorda, både over godt og vondt. Han til og med unyttig ord vi sier skal vi gjøre regnskap for. Han ransaker hjerte og nyre i alt det vi gjør. Hvorfor skal ikke barna få rede på det? Jeg mener, det at vi er i den situasjonen, det er så viktig for oss å skjønne at Gud er der. Det er ikke negativt, det er positivt. Han er der for å ta vare på deg, styrke deg, hjelpe deg. Og det gjør det. Men det som er saken, det er at det du gjør når ingen ser deg, det er jo ofte den du virkelig er. Og vi skal få lov til å veve mennesker som er ekte rett igjennom, og som vi kan få lov til å tro på oss og leve med. Og jeg må si dette her med at vi skal leve i dette. Vi kan godt lese det fra salmet, tenkte de på barna. Salme 34. Vi skal bare lese et par vers der. Salme 34. Og vers 12. Der står det, kom barn, hør på meg, jeg vil lære dere Herrens frykt. Hvem er den mann som har lyst til å leve og elsker dager der han kan se det gode? Hold din tunge borte fra ondt og dine lepper som har svik. Og 16 og 17, Herrens øyne er over de rettferdige. Hans ører er åpne for deres nødrop. Herrens åsyn er vendt imot dem som gjør ondt for å utslette minnet om dem fra jorden.
Altså, vi skal være med. Være der og lære barna Herrens frykt. Det er en del av god barneoppdragelse. Å lære barna Herrens frykt. Og jeg må si, det var en beretning som jeg las i, jeg tror det var en bok av Grønn Bevær, om Guds frykt. Noen av dere har sikkert lest den. Men han skriver om Jim Baker. Det er ikke sikkert hvor mange av dere vet om han var, men han var en veldig sånn berømt pinsepersonlighet i USA. Jeg kan huske når meg og kona var på Pinsevennens verdenskonferanse i Vancouver i 79. Da var han helt på topp. Han var en av de mest som kjente der, og store utstillinger på alt han hadde gjort. Men han ble fengslet, han gjorde både for umoral og underslag og bedrag og mange forskjellige ting, så han ble sittende i fengsel. Men han sendte bud på John Bevere i fengselet. Og så sier jeg takk for at han kom da, og han sier noe da som gjorde veldig inntrykk på meg. Han sa, det er Guds nåde at jeg nå sitter i fengsel. Hadde jeg dødd mens jeg sto i min aktive tjeneste, så hadde jeg havnet rett i helvete. Jeg har alltid elsket Jesus. Allikevel var han ikke min Herre. Og det er millioner av amerikanere som er akkurat som jeg var. Du har Jesus, du elsker Jesus, men du frykter han ikke. Du elsker Jesus, men han er ikke din Herre. Og du havner rett i helvete. Ja, men det er jo det. Det er jo kjærligheten til Jesus som gjør at vi følger han, vet du hva? Det er ikke det. Det er så mange mennesker som sier de elsker Jesus, men så kan de gå rett ut og gjøre han imot og synde. Det er frykten for Gud som gjør at vi lever rett for Gud. Han må være Herre i livet vårt. Og være den som styrer våre gjerninger av vårt liv, hvis vi skal regne med å komme til himmelen. Eller? Vi skal leve et liv som behager han. Og dette med Guds frykt, det er et personlig valg for hver enkelt av oss. Vi må velge det. Og jeg må si at jeg er glad jeg valgte det som barn, men vet du hva? Det valget må gjøres opp igjen om livet. For vi kommer alltid å møte situasjoner hvor vi blir fristet av fallet. Vi er ikke fullkomne. Vi lever i en verden som er full av fristelse på mange måter. Men hele tiden så er det så viktig for oss å vite at når vi har Guds frykten der i bånd, så er det rettesnor som gjør at det er noe i oss som sier til oss, dette er ikke rett for Gud. Dette, der ligger en øm samvittighet i bånd. Og det var som jeg snakket om her litt i går. Altså, Guds ord, det er til for å dømme oss. Det er levende og kraftig. Det skaper noe tveget svært. Det trenger gjennom, inntil det kløyves sjel og ånd, leder mot mag, og dømme hjertets tanker og råd. Altså, dette Guds ordet, det må få lov til å være så dypt i oss, for det er denne boka som skal dømme oss en dag. Min ord skal dømme. Og det er det som jeg er så glad for, det er at vi kan få lov til å ha Bibelen. Og det er bare så synd at det er så mange som ikke leser den. Vi må lese den, både gamle og nye testamentet, vi må studere det, vi må granske det, vi må ta det inn i oss, spise det. Halleluja. For det at når det kommer inn i oss, så blir det en del av oss. Og da får vi den ånd som frykter Herren. Altså da får vi den vidunderlige Helligånden i vårt hjerte, som kan lede oss og bevare oss og holde oss rene i vårt liv. Og det er min bønn at vi kan som kristne, kan leve med Guds frykt, sånn at vi kan trenge gjennom vår liv, og kan være noe som det står respekt av oss utenfor verden. For det er så mange kristne, som dessverre er et dårlig vitnesbyrd i forhold til verden. Fordi det finnes ikke Guds frykt tilbake igjen. Og Gud gir at vi kan få en vekkelse i vårt land, som kan igjen få lov til å satt Gud opp der han skal være. Som en som skal både æres og fryktes. Og hvor vi kan få lov til å se at det er han som må være Herren vår. Ikke bare hva en vi sier vi elsker Jesus, og vi bare kan gjøre som vi har særlige søte følelser for han. Det er mer enn søte følelser. Det er et valg mellom liv og død. At vi må være med å frykte han, og vi skal ære han og tjene han med glede og begeistring. For når gleden kommer med et underlag av denne Guds rykten, da blir det ekte glede.
Jeg mener, vi har sikkert alle opplevd situasjoner hvor vi har måttet gått og vært fortvilet for ting som har vært og vært helt nedbrutt. Men når da Gud kommer der, når du går til han, og han kommer med sin nåde, aldri blir gleden så vidunderlig så når du kommer på den måten, gjennom en virkelig fortvilelse. Derfor så tror jeg at vi frarøver menneskene denne inderlige gleden dersom man ikke vil være med å vise dem at de må frykte for synd, frykte for å gjøre Gud imot, at denne boka er sann fra ene til annen. Det er ingen som kan si at de tror på Jesus og kommer til himmelen dersom ikke de tror på denne boka, for han er ordet. Du kan ikke dele Jesus ordet. Det er klart at når Jesus sier han er ordet, så er det også det gamle testamentet. Det var jo den som var skriften som han snakket om. Det var jo det som ordet, dette ordet taler, skriften taler om meg. Det var Jesus fra begynnelsen til slutt. Og derfor sier han ordet. Og det skal vi holde frem og skjønne at ingen kan få lov til å si en menn til ordet. Det skal vi si ammen til. For det holder alt sammen. Og Gud gir at vi kan få se det gjennombrudd i vårt land. For dette med Guds frykt og troen på Bibelen som det eneste holder på. Jeg blir så fortvilet når noen sier, ja, men Bibelen, du må jo helst ha teologi i tillegg til Bibelen. For noe tull. Altså, det er nesten sånn at jeg blir redd for teologi. For teologi er på en måte ikke for å forsvare Bibelen, det er for å på en måte finne noen måter å unnfly det. Dersom ikke du riktig er fornøyd med det ordet, så må du finne det i teologi, og så kan du gjøre som ikke var, behøver ikke være så klart lenger. Vi behøver ikke ha noe slags teologisk refleksjonsråd for å finne ut hva som er rett. Det står i boka. Der står det. Og Gud gir vi til å våge og tro det som det står. Og tør å tro både på himmel og helvete. Og tro på en Gud som vi skal frykte og ære. Og som kommer tilbake igjen snart på skyen. Vi lever i alvorlige tider. Og vi vet ikke hva som kommer til å skje. Jeg tror det kan skje ting veldig fort. Men Gud gir at vi er rede og kan være i stand til å hjelpe andre å bli rede i den tid vi lever. Kjære himmelske Gud og Far, takk Herre at du er her ved din ånd. Og du ønsker å føre oss inn i et nært fellesskap med deg, Gud. Vi er